Lesing-TV. Er dere klare? Kom igjen! Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Øyne, øre, kinn og klappe på. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Jo! Så tar vi enda litt fortere, dere. Kom igjen! Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Øyne, øre, kinn og klappe på. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Jo! Men vi må jo gjøre det enda litt fortere. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Øyne, øre, kinn og klappe på. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Så tar vi kjempesinnssykt gigafort. Kom igjen! Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå. Øyne, øre, kinn og klappe på. Hode, skulder, kne og tå, kne og tå.